Jove. Gambia sensing their chance here. It will open up for the shots. Stunning strike again. Kan dere slutte å prate så mye, da blir det ikke noe løye. Prat heller om verdenskrise, jeg synes det mye viktige gutter. Jeg lyng og alle vet det, jeg han så du kan se på TV. Til og med bra ut når jeg spiser, jeg synes det mye riktigere. Kygo jo! Ja, men jeg kan ikke danse til Gygo. Men vet du hva, Arling? Det skal jeg og Tommy vise deg hvordan du gjør. Smell opp, da. Ja, greit, Tommy, skal vi gjøre det? Ja, bra.